tusen takk for at du tar tida til å være med. Tusen takk for at jeg får lov til å være med. Det er alltid gøy å ha flinke nordlendinger med i podcasten. Kan ikke vi bare helt i starten fortelle litt om din egen karriere, hvor tidlig du ble interessert i bryting, og hvor tidlig du fant ut at du har faktisk et ganske stort talent? Oi, jeg er født og oppvokst i Narvik, en bryteby da, og en brytefamilie. Faren min var bryter, onklene mine var bryter, og i tillegg så var morfaren min også bryter. Så når jeg var 6 år gammel, så var det ikke akkurat sånn at jeg fikk velge, jeg ble kastet inn på brytematta, og der skulle du være. Så det var nok staket ut hvordan idrettskarriere jeg skulle ha lenge før jeg hadde visst egentlig hva bryting var da. Og hvor tidlig da skjønner du at du har et talent? Er det det at du starter veldig tidlig og sikkert har gode gener, at det er en kombinasjon der som gjør at man etter hvert skjønner at man kan bli ganske flink? Ja, det var jo ganske tidlig at jeg skjønte at jeg hadde et spesielt talent for bryting. Ikke sant? Du har jo liksom emnen fra du er yngre også, og første gang du kan være med i Norgesmesterskapet så er du 10 år gammel. Så når jeg var 10 år gammel så ble jeg Norgesmester for gutter da. Og da vant jeg liksom gutteklassen hvert år, 4 år på rad da. Så i den perioden fra 10 år og oppover så skjønte jeg liksom det at det var bryting som var min ting da. Men samtidig også så spilte jeg jo også fotball da, som alle andre gutter i gata da. Men det er klart det kom ut til et tidspunkt der du må velge. Så det var rundt sånn 14-15 års alder når faren min tok meg til CS og sa det at nå må du begynne å spesialisere deg, så skal du bli god på noe. Så sa jeg, ja, skal du velge fotball eller bryting? Og så nølte jeg litt og sa, ja, bra det, vi tar bryting. Så det, det var ikke så mye valg for meg. Fantastisk. Det er jo en sånn her, siden du bare nevner det nå, spesialisering, det er jo en veldig sånn stor debatt på det, sånn internasjonalt, hvor viktig det er å være allsidig kontra å spesialisere seg. Bare sånn helt kort dine tanker om det, hvis du skal liksom bli skikkelig flink i idrett. Jeg tror det er et eksempel på, du har liksom Roger Federer, som var veldig allsidig tidlig, og så spesialiserte han seg. Det er selvfølgelig ikke et fasitsvar, det vil jo alltid være individuelt, men bare sånn, overordnet på talentnivå, har du noen spesielle tanker rundt det, allsidighet kontra spesialisering? Jeg tror det er ganske viktig når du er ung, spesielt hvis du starter før du er 10 år, og driver på med andre ting også. Så kan du jo drive på med andre ting for at du har et mål om å bli god i en annen idrett. Men jeg tror ikke det er viktig at barn får lov til å prøve seg på andre idretter også for å utvikle andre ting, for eksempel koordinasjon og sånne ting. Da. Og jeg tror også mange, sånn som bryting er jo en perfekt sidesport til andre sporter også, med det at du får såpass bra koordinasjon på kroppen. Så det, jeg tror... Jo mer sporter du holder på med, jo bedre er det med ung alder. Men når du begynner å bli 14-15 år, så er du faktisk nødt til å begynne å stakke ut en vei, og da må du kjøre 100% på det. Venter du noe lenger enn det, så skal du ha et ekstremt spesielt talent for at du skal lykkes internasjonalt i den idretten du velger. Da. Så du må velge en gang. Det må du. Hva man kan si om brytermiljøet i Narvik, det er sikkert mange som hører på sør for Trondheim som synes det er litt spesielt at det er akkurat i Narvik og kanskje ikke i Troms eller Bodø da. Hva man kan si om det brytermiljøet? Ja, bryting er jo, altså Narvik er jo en bryterby, det har alltid vært bryting i Narvik. Og det finnes lange, lange tider og generasjoner med brytere som har vært gode i Narvik, og det er jo ikke noe tvil om at bryterbyen Narvik er jo den klubben i Narvik som har levert best resultater til byen. Det er ingen andre klubber som er i nærheten de resultatene som Narvik Atletklubb har gitt byen da. Og så det går langt, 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 langt tilbake. Altså, jeg har historier fra da faren min var ung der han brøyte og boksa, og noen besteforeldrene mine var ung der han brøyte og boksa. Så det var liksom, før så var det en typisk arbeiderby, og det, bryting og boksing er jo også en typisk arbeidersport da. Så det ligger generasjonene i byen og driver på med bryting. Hvor stor vil du si bryteidretten er på verdensbasis? Ja, verdensbasis er den jo veldig stor da. I Norge er den jo veldig liten da, men i verden så er det jo det er enormt mange nasjoner som har det her som nasjonalidrettene sine. Bare i Iran er det over 3 millioner brytere. Og i USA så har du jo Folk Style College, du har high school, altså alle er jo innom bryting i USA. Og det er klart, jeg bruker å si sånn, hvis du ser på innmarsjen under OL, så sitter jo han kommentatoren som kommenterer innmarsjen, han sitter jo og forteller hvem som bærer de flaggene. Og det er desidert flest brytere som bærer flagget i et OL. Og det sier litt hvor stort det er ute i verden da. Det vil egentlig si at hvis du samlet alle de beste bryterne som du kjente i Norge og dro til Iran, så hadde du bare vært en liten, liten kjappe i Iran.
med alle de brytere han hadde fått tak i. Du, jeg vet ikke om han hadde fått startet klubb der en gang. Ja, det er enormt stort i Iran, og det er klart, det er jo de som lykkes i bryting, der blir jo folkehelter akkurat som de i Norge på ski blir. Så det er, ja, det er stort der, og det betyr veldig mye for dem der. Du har jo sagt tidligere at du ser på din egen karriere som mislykka. Kan du bare forklare litt rasjonale bak det? Nei, det handler vel om det at jeg var en av liksom de største talentene kanskje i Norden og i Europa. Og ja, jeg hadde mange store mål og drømmer som jeg ville oppnå, men dessverre så nådde jeg ingen av dem. Det var visse ting som skjedde, kanskje systemet, kanskje opplegget, penger, tilgang, alt mulig sånne ting da, som gjorde det at jeg ikke nådde de målene som jeg hadde. Og det var en av grunnene for at når jeg ble trener, at jeg ville forandre det synspunktet og den kulturen og virkelig få norske brytere til å prestere i verdenseliten. Hvis du starter din karriere på nytt igjen da, er det noen milepæl eller konkrete avgjørelser du hadde tatt med den kunnskapen du har i dag? Ville du ha flyttet plass, flyttet til utlandet, fått en annen trener? Er det sånne ting som er spilt inn? Ja, absolutt. På, altså, den tiden når jeg var ung, så var jo bryting litt oppe og nikket i Norge. Og det er klart jeg hadde Jon og Lars Rønningen og hadde bra resultater der. Men etter når de la opp da, så ble det litt sånn at da var liksom jeg den eneste som var alene igjen i Norge da, på det nivået. Og det er klart jeg angrer veldig i dag. Jeg flyttet til Sverige da når jeg var 18-19 år og bodde der i 3 år. Men så flyttet jeg tilbake til Norge, og så ble jeg liksom der da. Så jeg angrer utrolig på at jeg ikke flyttet videre til utlandet og liksom satset hele livet mitt på det. Jeg satset hele livet mitt på det, men jeg angrer valget på at jeg ikke dro til utlandet og fikk den internasjonale sparingen og oppfølgingen i hverdagen. Fortell om, jeg regner med det, høydepunktet OL. Fortell litt om hvilken målsetning du hadde når du gikk inn i den konkurransen, og også hvordan det gikk til slutt da. Klart, jeg deltok jo i to OL da, i 2000 og 2004. I 2000 var jo den store guttedrømmen min da, å delta i et OL. Jeg brukte jo ofra hele livet mitt for å kvalifisere meg til OL, og snublet jo på målstreken der og ble nummer 4 da. Men sånn sett så var det liksom gjennombrudd for meg da, for det internasjonale, ikke internasjonale, nasjonale folk i Norge til å liksom få øynene opp igjen for bryting og Fritz Aanes da. Og dessverre så fikk jeg jo da en positiv dopingtest da, som jeg ble utestengt på, som ja, satt store spor i min karriere og satt meg veldig mye tilbake da. Kan du bare fortelle litt om den fjerdeplassen? Du har sikkert spilt det scenariet 1000 ganger tilbake i hodet ditt, men er det ting som du virkelig angrer på? Eller bare fortell litt om hvordan den kampen gikk da, og hvor små marginer vi snakker om for de som ikke har sett det og fått det med seg? Ja, klart det var jo... Skal vi huske semifinalen, så tappte jeg jo 3-1 mot Ungarn, som jeg hadde slått 2 ganger tidligere da. Jeg ble kanskje litt nervøs og spent. Det var 1-1 han fikk inn i rulle i siste eliten der. Tappte den kampen egentlig, ja, det var, jeg skal ikke skylle på noen ting, jeg tappte mot en bedre bryter der. I bronsefinalen så tappte jeg jo 4-0 mot en Georgier da, som egentlig var... Der er det ingenting å si. Han var en bedre bryter enn meg i den kampen, og det var ikke noe tvil om at han tilkjente den bronsemedaljen mer enn meg. Og så er det, du nevnte det jo kort av den doping-saken. Er det mest ekstreme du har opplevd, hvis du ser tilbake på tida di? Det presset, de forklaringene, alt det trøkket som kommer på en sånn sak? Ja, klart det. Det er jo... det er nesten som et mareritt når jeg prater om det. Men nå er det så mange år siden, så det er liksom... Det har gått forbi, og det er mange år siden jeg har slått meg til ro med det, men det er klart det, når du er 22 år gammel, og du har offret hele livet ditt for å nå noen ting, og når den drømmen blir brast ned av en dopingdom, og det er jo klart det er ikke så mange i verden som har hatt navnet sitt i alle medier i hele verden. For når du blir tatt i doping i et OL, så kommer du ut som en skurk, uansett om du klarer å frifinne deg selv, eller få forklaring hvordan du har fått det emnet her i kroppen, så blir du stemplet som en skurk. For de fleste leser som regel bare overskriftene i aviser. Og det er jo klart, det er jo når jeg blir tatt i doping, så er det jo forsiden av alle aviserne i hele Norge. Men det er klart, når grunnen til at jeg blir tatt i doping, så er det bare i halvsiden midt inne i VG. Så det er litt stor forskjell der, og når folk bare leser overskriftene, så er det også litt kjipt at
nesten 20 år etterpå så blir jeg gjenkjent på gata som bryter som blir tatt i doping, og da er det jo litt positivt at jeg heller blir gjenkjent som han gærne trener i hodet i klem. Men det fascinerende det du sier nå, fordi at selvfølgelig med den suksessen som Hodet i klemme har hatt, og hvis man søker på Fritz da, så er det jo ikke, kommer jo ikke unna at det, nesten det første som kommer opp er doping. Det er slik for at internett fungerer sånn. Og så er det jo så mange nyanser i alt det her, og det er jo andre idrettsutøvere som er, har også fått kjenne på det her. Hva er rådene for å komme seg videre fra det? Er det bare at tida må gå, og du må komme deg over det? For du blir jo aldri klar å forklare alt og få den nyansen fram uansett. Nei, det kommer du aldri til å få, for du har jo fått et stempel, ikke sant? Så å få det stempelet doping på deg, er jo, det får du ikke bort noen gang. Så det er helt umulig, men det er klart at du må sette deg nye mål, og så må du prøve å motbevise andre. Og så må du bare gå videre i livet. Altså, det er som alt annet som skjer i livet, du må riste deg av deg og gå videre, og så må du ha tålmodighet også, og, ja, og virkelig tørre å presse på. Det er klart det. Har du vært borte i en sånn sak også, så er det jo veldig vanskelig å få sponsorer av sånne ting. Og det som var flaks for meg, det var jo det at byen Narvik støttet meg for å komme meg tilbake, og sponsorene var med meg videre. Og klart, hadde jeg ikke hatt Narvik by bak ryggen min, og manageren min og advokaten min, Are Jonsen, med meg på det her, for det var han som tilrettela alt for at jeg skulle komme tilbake. Og hadde ikke han organisert det og lagt til rette, så hadde jeg aldri kommet tilbake. Det hadde jeg ikke gjort. Quarter er den nye måten å gjøre research på selskapet. Deres første oppdrag er å gi tilgang til konferansesamtaler, investorpresentasjoner og inntjeningsrapporter så friksjonsfri som mulig, rett i lomma. Deres andre oppdrag er å skape en helt ny måte for selskapet å nå sine investorer på, og omvendt. Quarter er 100% gratis. Det inkluderer selskaper fra 15 markeder i dag og planlegger å legge til flere. De prioriterer alltid etterspurte selskaper, og brukere kan også legge igjen reaksjoner og bli hørt mens investorpresentasjonene foregår. Så følg de på Twitter, @quarterapp. Fortell litt om slutten på karrieren din, for det er jo sikkert et punkt hvor man tenker sånn, skal jeg satse på et nytt OL, skal jeg satse på et nytt mesterskap? Og jeg regner med at når du prosesserer og reflekterer over det her, så har vel også en slags trenerspire begynt å gro, eller i hvert fall en tanke om at du kan ha lyst til å jobbe med det også. Hvordan så de der årene ut da, personlig for deg? Hvordan tenkte du på den tiden? Nei, altså den her dopingsaken skjedde jo i 2000 i Sydney. Og det er klart, jeg kom jo tilbake og tok fjerdeplass på VM og kvalifiserte meg til nytt OL i 2004, der jeg slet ganske mye med skader og tappte to kamper og røyk rett ut. Og det var jo ganske sånn trist da, for det var jo muligheten min til å liksom vise det norske folk tilbake at liksom, jeg er tilbake og har ristet det her av meg, og nå skal jeg vise at jeg er en av verdens beste brytere igjen. Men det er klart, det gikk jo ikke så bra der, så det er du tilbake til Norge og vurderer om du skal fortsette videre da. Så når jeg kommer tilbake til Norge, så velger jeg da å satse videre 4 år. Så skal jeg reise ned på OL-kvalifisering til Beijing 2008. Sett meg på flyet, reise til Roma. Når jeg lander i Roma, da, så får jeg en telefon av kona mi at hun er gravid på det tidspunktet da. At det er noe gærent med barna, at det må ut i løpet av 24 timer. Så det her er jo da i uke 27 da. Så det jeg velger da, det er jo det å droppe den OL-kvalifiseringen og fly hjem dagen etterpå og sette meg på bussen fra Gardermoen til sykehuset da. Og da husker jeg satt på bussen der og tenkte jeg liksom, ok, nå er det ferdig altså. For det var en OL-kval til noen uker etterpå. Men jeg skjønte allerede når jeg satt på bussen til sykehuset at liksom, Fritz, nå er karrieren din ferdig. Så da endte det opp med at det ble krisesnitt, og vi fikk en datter for tidlig født i uke 27, som veide 600 gram da, og da ble vi boende på sykehuset i 1,5 måneder før hun var litt over en kilo, så vi fikk tatt henne med oss hjem da. Og det, jeg har ikke angret på det valget i dag. Da. Klart, i dag har jeg en datter som er 13 år og er sunn og frisk. Så det blir nesten umulig å angre på det valget som jeg gjorde. Og da var karrieren ferdig, da var det bare å skaffe seg jobb og bli familiemann. Men allerede på den tiden der hadde jeg ingen tanker om å bli trener, det hadde jeg ikke. Hva til kommer de tankene da? Jeg har jo sagt det her i et par intervjuer tidligere da, men jeg skulle jo aldri bli trener. Jeg synes jo alle de som var trenere var idioter. Så at jeg skulle bli en av de idiotene, det hadde jeg ikke sett for meg, men... Det var som en god nordlending, han ble ansatt på fest.
begge stillingene har blitt ansatt på fest. Første trenerjobben jeg hadde var jo i sportsklubben 09 på Dælinga, da, som en lang og tradisjonsrik klubb i Oslo, og i Norge innen bryting da. Da var det sånn at det var en som heter Jørgen Johansson som var trener, og etter at jeg la opp så fortsatte jeg å trene med dem som funksjonister med dem og hjalp litt til med han og brukte den erfaringen som jeg hadde innen brytesporten for å hjelpe de yngre utøvere. Så da satt vi på et julebord, og så plutselig så reiser han seg opp og takket av for seg og sier at det har vært noen veldig fine år. Han trener, og det er klart at han blir å slutte som trener, og den nye treneren er han Fritz, og så peker han på meg. Så jeg bare, hæ? Jeg skal ikke være noen trener. Jo, jo, du er trener nå. Så da kom mandagen, og jeg hørte ikke noe mer fra han, så jeg pakket baggen og dro på trening der, og der plutselig var jeg trener. Så det var sånn det skjedde første gang jeg kom inn i trener. Men fra det tidspunktet til at du tenker at ok, jeg ønsker å bli en utrolig god trener, er det noe som bare vokser hele tiden, eller fikk du det kikket med en gang når du faktisk var trener og hadde de første øktene dine, at du kjente på at det her er riktig jeg ønsker å være på det her om plassen i livet? Nei, det gjorde jeg ikke, for at når jeg var trener der i sportsklubben 09, så var det egentlig bare en sånn hobbygreie ved siden av for å hjelpe de yngre for å prøve å gjøre det beste ut av det. Og så senere fikk jeg jo stillingen som etter cirka et år jeg var trener og gjort noen resultater med den klubben, så fikk jeg tilbud om å bli ungdom og junior landslagstrenere. Og da, når jeg kom inn i det, så begynte jeg å se liksom, ok, det her mener jeg er ikke bra nok. Det her er faktisk ikke bra nok. Det her er grunnen for at ikke jeg tok medalje. Det er for at systemet er ikke bra nok. Så da bestemte jeg meg det at jeg skal endre hele systemet i norsk bryting og kulturen og tankegangen i norsk bryting. Og jeg skal gjøre det såpass bra at de er nødt til å ansette meg. Så når jeg startet med ungdom og junior med landslaget, så allerede så bestemte jeg meg det at jeg skulle ta over hele sjappa. Hva var det vanskeligste da når du setter det målet? For det er jo mye sånn, jeg regner med, nå antar jeg bare at i bryting så er det jo et relativt lite miljø i Norge, som vil si at hvis en person over deg i en struktur ikke er enig med retningen din, så kan det bli en tung reise også. Så det er masse faktorer som skal spille på lager. Hva vil du si har vært de viktigste milepælene for å få et system du mener har gode sjanser på å produsere brytere i verdensklasse? Ja, det er klart det startet jo da å strukturere opp ungdom og junior da, og fikk et bedre system der vi konkurrerte og hadde samlinger oftere, og begynte å jobbe med teknikk, og ikke minst internasjonale teknikker som du kan vinne kamper på internasjonalt. Og også den hva du krever av utøvere når vi er ute og konkurrerer, det er ikke ok å tape. Altså, jeg forventer at du skal vinne, men hvis du taper og du gir 100%, så er det ok. Før så har det liksom vært sånn at, ja, det går greit, du tapte, det er helt ok. Det mener ikke jeg. Jeg mener det at det er ok å tape hvis jeg har gitt 100%, men har du ikke gitt 100%, så blir jeg sur og forbannet. For jeg bruker også tid på det her for at du skal bli god, og da forventer jeg at du skal gi 100%. Men det er klart, det meste forandret seg jo da når jeg satte inn til Bryteforbundet, at vi er nødt til å gjøre som østeuropæerne gjør. Vi er nødt til å lage en sentralisering der vi ikke trener i klubben, der alle de beste i Norge flytter til Oslo for å trene i lag. Så det er jo klart det, når du 2018 oktober startet vi det her da, og det er klart det, når du ringer rundt til klubben og sier at du skal ha deres beste utøvere ut fra klubben for å flytte til Oslo, for at du skal ha ansvaret, og de mister alle ansvaret for å gjøre dem til bedre brytere, så er det klart du blir ganske upopulær i de klubben der du tar de beste brytere før. Men jeg husker jeg ringte 12 utøvere, alle 12 utøvere kom, men det var 12 klubber som var dritforbannet på. Så det er jo klart det har vært vanskelig også, og det er fortsatt folk i Norge som ikke er enige i den sentraliseringsmodellen som jeg kjører. Så det er fortsatt mange som er kritiske til det, selv om vi produserer resultater som er ekstremt bra. Hvor tidlig, hvis vi ser på bare alder da, hvor tidlig føler du at du må ha de til Oslo? Altså det systemet som vi har da, er jo da når de er ferdige med gymnasiet da, så skal de flytte til, i den sommerferieperioden da, så skal de flytte til Oslo og satse bryting 100%. Jeg skulle ønske at vi hadde et system i Norge som startet allerede når de startet på gymnasiet. Så det er jo neste steg. Du må huske, sånn som i Russland, så er de jo allerede inne i skolen og har bryting og sjekker dem ut når de er 5-6 år gamle, om bryting passer for dem. Allerede da kommer de inn på bryteinternat og sånne ting da. I Iran så har de jo systemer som de blir plukket ut tidlig, og det er det de gjør. De bryter og trener hele tiden og er innesperret på sånne olympiske senter eller treningssenter de har da, for å bli best i verden.
Jeg forstår. Vi må prate litt om serien Hode i klemme. Altså, jeg husker jo, jeg vet ikke om det den traileren, eller la oss bare si første episode da, som noe av det råeste man har sett, men Ella, kan ikke du få æren å beskrive din egen rolle i episode 1? Hva føler du, hva er budskapet ditt, og hvordan føler du selv at du fremstår? Oi, ja, den var jo litt vild da. Det var jo først kom jo introen ut da. Den var jo litt brutal da. Da tenkte jeg bare, oi, fortsetter det sånn her, da blir det mye hatmeldinger. Så det fikk ikke så mye hatmeldinger da heller, så kom episode 1 ut, og da tenkte jeg også, wow, fortsetter det sånn her, da blir det hardt det her altså. Men klart, jeg hadde blitt advart av de fra NRK også, at Fritz, du er en såpass karakter at vi er nødt til å fremstille det hardt, og så etterpå skal vi vise hvilken person du er da. Så jeg ble advart i begynnelsen at du kommer nok kanskje til å bli litt hatet i starten, og så skal vi vise egentlig hvem Fritz Aanes er, og jeg tror folk må også tenke på at det her er et tv-show. Det skal selges og alt det. Ja, jeg er gæren. Det vet jeg også av selvinnsikt, men så gæren er jeg faktisk ikke. helt fantastisk. Så du, det er rett å si at det er hardt klippet, men det er liksom klippet av kanskje de villeste siden. Og hvis du paketerer det i 40 minutter, så blir det ganske sterkt krutt i starten da. Ja, absolutt, det blir jo det, og det er jo klart det, hvis du følger en person i ett år som de har gjort, så er det jo en del strofer og utsang som kommer, og hvis du klepp alt det inn og gjør det hardt, så er det ikke så vanskelig å gjøre en person enda hardere enn han er. Men det er ikke sånn at jeg sitter og føler at det her er ikke Fritz Aanes, for det er det 100%. Men det er klart, det er jo visse ting som er klepp ut av i setning som ikke jeg mener det jeg sier, ikke sant? Jeg sier jo at, når jeg snakker så med resten av bryten og holder kjeft, det er jo klippt ut av en setning som jeg egentlig hyller Jon og Lars Rønningen. Men det har de klippt bort, så de tar egentlig bare å klippe ut der jeg sier at når jeg snakker så må resten av bryten og holder kjeft. Men tror du ikke litt av suksessen til serien er at, i hvert fall hvis man ser på de utøverne også, at de liksom virkelig har latt NRK bare få kjøre på og delt så åpent og ærlig? For det vil jo være, nå, det blir veldig populært med de her Amazon-seriene som ser på fotballklubber, og det er ingen tvil om at, jeg tror det var faktisk Martin Ødegaard som var ute og sa at han var ikke så glad at de filmet i Arsenal nå, og han tenkte seg mye over hva han sa i garderoben. Men det gjør de også, hvis det blir på det nivået at man er redd for å snakke, så blir jo ofte kanskje serien ikke så bra heller da. Nei, det er jo klart det. Vi fikk jo beskjed ganske tidlig av han som står bakom at det er Kim Peder Rismyra fra NRK. Han sa at hvis jeg skal lage en serie om dere, og med den historien som dere har, så er vi nødt til å være med på alt. Uansett om det går bra, dårlig, familien krekker, damen gjør det slutt, vi skal være med på alt. Hvis ikke, så lager vi ikke noen tv-serie. For han sa ganske tidlig at jeg skal lage en tv-serie som kommer til å sjokke hele Norge, som ingen andre har sett før, og jeg skal vinne alle priserne som er mulig å vinne. Så han var soleklart tydelig i bunnelsen med også, signerer du det papiret her og med, så skal jeg ha tilgang til alt i livet ditt. Hvis ikke, så kutter vi bare ut. Det er såpass, ja. Det var såpass brutalt. Er noe du har, altså, hvis vi ser på utøverne da, så har jo de delt ekstremt mye av privatlivet sitt da. Har du skjermet deg litt der på privatlivet, eller har det bare passet serien sånn at du spiller den rollen du spiller som trener og kommer med de kraftiske utsagnene på banen og på matta da? Nei, jeg har ikke skjermet noen ting som helst. De intervjuene jeg hadde har jeg vært åpen og ærlig om alt da, men jeg tror ikke det er så veldig interessant livet til Fritz Aanes når du har såpass sterke karakterer som de utøverne har, og du ser hvor hardt jeg presser dem, og hvor mye følelser, og hvor mye, ja, mange av dem har jo veldig mye bagasje i livet sitt. Så da, jeg tror nok det er rett og slett bare det at det passer inn at jeg er den jeg er i den tv-serien, der jeg er knallhard med dem, men samtidig så viser jeg også kjærlighet. Du har jo sett ufattelig mange talenter innenfor bryting, og så sier du jo nå at mange av de som kommer frem her har jo litt bagasje da. Er det en sammenheng mellom den bagasjen og hvor god du klarer å bli, eller er det litt tilfeldig at mange av de her har ganske variert og ganske sånn, om ikke tung bagasje, så i hvert fall en del harde ting de har måttet kommet seg gjennom i livet da? Eller er det en korrelasjon mellom de beste bryterne at de har gått gjennom sånne ting? Nei, jeg vil ikke si at det er noe fast. Det er det ikke. Det er vel kanskje litt sånn tilfeldig det her også, men du må jo huske at i den treningsgruppa jeg har, så har jeg jo 13-14 brytere. Og det er klart at man plukker ut de tre med liksom
jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, de tre som har mest historie fra barndommen eller senere tid. Så det jo for å få serien interessant da. Og for at når du skal starte den første episode, så må det komme fang rett på, det må bli interessant. Og da er det ganske enkelt å velge de her personene som de har vært også da. Det har jo, det finnes jo normale folk som bryter også, det gjør det. Selv om det ikke ser sånn ut. Ja, veldig, veldig godt poeng. Det er jo i en episode, så du er vel en samtale du har med Felix, tror jeg, hvor du sier at det er ikke sikkert dette er for deg. Og så tenkte jeg litt på at den samtalen du har med brytere, for det er noe med at du kan jo beskrive deg godt da, hvor mye du må offre for å ta medalje da, hvis det er målet, så er det egentlig hele livet du skal offre for å klare det. Og så, hvor viktig er det å ha de samtalerne med de som har potensialet til å klare det, og virkelig få dem til å vurdere, er det verdt å satse så mye av livet mitt for å eventuelt ha en sjanse for å nå denne medaljen da? Hvordan er de samtalene der, bare sånn overordnet? Altså, overordnet er det jo egentlig det at vi har møter med utøverne, og så da spør vi dem direkte, hva er målet ditt? Og alle sier jo selvfølgelig at de vil bli verdensmester og olympiske mestre. Og da må jeg stille spørsmål, er du villig til å gjøre den jobben? Er du klar over hva det innebærer? Og da sier jo alle ja, helt til de kommer og skal gjøre den jobben. Og det er klart at da er det jo min jobb å se til og si fra hvis de ikke gjør den jobben. De har jo sagt til meg at de skal gjøre det som skal til for å kreves for å bli verdensmester. Jeg vet hva som kreves. Det er jeg ikke helt sikker på at alle de vet. Men det er klart, det som er viktig for meg også, det er det at skal du drive på med det her, for at du risikerer å få store skader. Du risikerer jo å være mye borte fra familien din. Du risikerer jo å miste kjærester, venner. Altså alt det her er en mulighet at du mister. Eller du må prioritere det bort for å bli best, for å si det enkelt på en bedre måte. Og det er klart at det er veldig vanskelig for dem å være i den situasjonen også. Det er klart du skal offre alt. Jeg bruker ofte å si sånn at hvis du bruker 50% av energien din å studere og 50% på bryting, da blir det bare halvbra med studier, og så blir det halvbra med bryting. I stedet for at studiet, det kan du gjøre hele livet ditt. Du kan studere til du er 90 år, men du kan ikke bryte til du er 90 år. Så det er bedre å heller offre 100% på brytinga, og så kan du gjøre det i 2-3 år og se om, er det her for meg eller er det ikke for meg? For at hvis du ikke gjør det, så kommer du til å angre. For det er utrolig mange som sitter og sier, ja, jeg hadde vært god, visst. Ja, men du gjorde ikke det. Så du kan ikke si at du hadde vært god. Det enkelt er, du var ikke god. Så da, du må velge hva du skal bruke energi på. Det er klart at etter et par år, hvis det ikke har passet deg, så kan du gå tilbake og studere 100%. Men da har du i hvert fall gjort et ærlig forsøk på å bli god. Veldig godt oppsummert. Hvis du ser på det å skape utøvere som skal ta de her medaljene, det har du gjort allerede, men hva tror du er de viktigste faktorene for å få en utøver fra å ha et enormt potensial til å faktisk ta det ut? Ja, først er det jo sånn, altså, det er jo ikke jeg som skaper talentene. Det er jo klubbene og trenerne rundt i Norge som finner talentene og skaper talentene. Jeg er jo så heldig å få talentene inn til meg når vi skal liksom sette dem fra et nasjonalt nivå til et internasjonalt nivå. Det er jo det som er jobben min. Men det er jo klart, det er jo ting her som de må forstå, de må offre opp. Og det er klart, skal du nå det målet, så må du offre alt. Og det er ikke noe snarveier i bryting. Jeg bruker alltid å si at mottoet vårt er hardt arbeid betales i medaljer, og i bryting så finnes det ingen snarveier til toppen. Jeg tenkte på en ting som, hvis man ser på en bryter da, og så er det konkurransestevne, så prater du mye om, en ting er jo det fysiske, hvor godt trent er du, hvor mye, altså, hvor stor er verktøykassa di, hvor mye kan du, hva er grepene dine, og så har du også den mentale siden. Kan du bare forklare litt på hvorfor de to spiller så på lag, og hvorfor det kan være sånn at hvis du ikke er rett mentalt til stede, så kan det godt være at det hjelper ikke at du er best på trening. For at i denne idretten går det veldig mye på psyken også. Ja, klart. Jeg bruker å si det at i en brytekamp handler det om å dominere et annet menneske fysisk og psykisk, bruker jeg å si det. Det er klart det. For det første så må det være godt nok trent til å stå hele kampen og bryte. Og hvis han som er på andre siden er bedre trent enn deg, og du kommer i internasjonal bryting, så blir han å vinne, for han er mer fysisk sterk enn deg. Så går det også an til å vinne at du er en teknisk utøver, at du vinner på det tekniske også. Men som regel, hvis du skal ta medaljer i EM og VM, så må du gå igjennom en 2-3 sånne krigekamper, der det handler om hvem som vinner mest. Klart det, når du bryter en brytekamp, og liksom syra spruter gjennom hele kroppen, og det vet du, det gjør det til motstanden vinner også. Og det er 2 minutter igjen på klokka. Og han har også lyst til å vinne, og du har lyst til å vinne.
Så det handler bare om hvem som hardest I hodet til å ta det siste poenget og ha mest vilje til å vinne den kampen. Og det utrolig mange mennesker som ikke har den viljen eller kunnskapen til å presse seg så langt ned I kjelleren for å vinne den kampen. Da. For jeg tenker jo det her poenget, det jo relevant egentlig for alle idretter, og sikkert relevant for alt som handler om å levere noe på et høyt nivå. Det jo, det kan være mange grunner til at du ikke klarer å ta det ut I kamp, at presset blir for stort, at du litt usikker på deg selv. Bare hvor vanlig den problemstillingen at en utøver kanskje objektivt på trening, kanskje den beste på det de gjør, mens du kommer I en stor arena med press. Det kanskje, jeg vet ikke om det riktig å plassere noen norske brytere inn I kategorien, men det kommer jo frem I serien også at enkelte brytere kanskje veldig gode på trening, og så klarer de kanskje ikke å få ut det potensialet I kamp. Så det må jo være en vanlig problemstilling å jobbe med. Ja, det veldig vanlig problemstilling, fordi at det handler jo om at når du kommer I en konkurranse, så vet du at alle øynene på deg. Og det klart, du går opp på matta der, det ingen som hjelper deg her, du helt alene på matta der. Og alle feil du gjør, ser alle. Og jeg liker også å si det at jeg liker bryting på grunn av at når du vinner, så får du all ære. Men når du taper, så har du tapt, du har ingen du kan skylde på. Så, men det klart, det veldig ofte det der med press og nervøsitet også. Du ser også I serien den ene gangen når vi I OL-kvalen der jeg går bort og prater med han Eren, nå må vi gjøre noe, for jeg ser at Felix blank på øya. Og det et typisk tegn på at man kjempenervøs, at kroppen begynner å spenne seg, og du har egentlig ikke lyst å være I den situasjonen. Og det klart, hvis du ikke har lyst å gå på den matta for at du så nervøs og spent, så bruker det som regel å ikke bli en bra ende på det. Så det veldig ofte du ser på kroppsspråket deres, hvordan de før kampen, om de på og klar, eller om de nervøs og spent da. Og det klart, det treneren sin jobb å prøve å snu om det her til å få en positiv følelse og ha lyst til å bryte. Jeg bruker ofte å si til dem at slapp av, det bare en brytekamp. Det ikke så farlig. Så lenge du gir 100% I 6 minutter, og det klarer du, så blir det her bra. Det bare idrett. Jeg prøver liksom å få det til å bli sånn at det ikke det viktigste I verden, men samtidig for dem så det allikevel. Men noen gang så må du ufarlige gjøre situasjonen litt for at de skal kunne få kontroll på nervene sine. Det mentale aspektet, hvor mye tror du litt genetisk og medfødt hvordan man håndterer press, og hvor mye tror du man kan påvirke det gjennom å trene på det og skape et miljø for det? Nå det veldig vind å prate selvfølgelig om det Bodø Glimt har gjort, som har da sagt at de har hatt veldig fokus på det mentale aspektet. Og så blir det kanskje litt enkelt å si at det bare ansetter en mentaltrener I seg selv, så problemet løst. Men det er jo mange små ting som kan dytte et resultat I riktig retning da. Og det klart det, hvis du skal oppnå en suksess, og du kommer fra en liten nasjon da, altså Bodø Glimt jo en liten by, en lite lag I Norge da, ikke sant? Så må du få en kultur I laget. For det første så må du tørre å vinne. Og så bruker jeg også å si at du må ha baller til å vinne også. Du må tørre å vinne, og så må du tørre å score målet. Det veldig mange som går rundt og sier at de skal gjøre noe. Men hvor mange har virkelig trua på seg selv at de blir å gjøre det? Ja, jeg prøvde bare, det gikk ikke. Det veldig mange som sier det. Men det klart, derifra til å si noe til å gjennomføre det, det der det mentale skiller seg ut I forhold til om du har lagd en ny kultur I gruppa, eller I laget ditt, eller om du lever på det gamle der alt var ok. Det jo tilbake til jeg snakket om at det var akkurat det jeg forandret når jeg kom inn da, at den kulturen, vi må tørre å gjøre det her. Jeg bruker noen ganger å forklare det sånn at når vi, lille Norge kommer inn da, så det kanskje meg og en fysioterapeut og en trener, så har vi med 5-6 stykker. Vi kanskje et team på 8-10 stykker som kommer inn. Og det klart, du skal møte russen på andre siden som, har, som verdensmester. Han olympisk mester. Utøveren din har ingen medaljer. Jeg sitter der som trener, jeg har ingen medaljer. På andre siden så står et russisk team kanskje på 80 personer. Det sitter to trenere som både verdensmester og olympiske mestere, og altså, de har vunnet alt. Så du liksom en liten brikke I det spillet her. Og det klart at hvis du skal, det tøff nok for å gå inn på matta og slå han da, så må du ha selvtilliten, og da må du ha trua på deg selv. Hvis du ikke har trua på deg selv, så går det ikke. Det helt umulig. Fordi at det på, hvis man ser på mentaliteten da, så du beskriver det litt nå da, men bare for å liksom understreke det enda mer, det noe med at man kanskje litt sånn naiv som en nordmann, men ikke sant, de dere møter Øst, Europa, Iran,
Det er jo ingen tvil om at den mentaliteten der, altså, når du sier at du går over lik for å få resultater, kanskje i en norsk kontekst hører det litt skarpt ut. Men det er jo ikke skarpt hvis du hadde tatt det utsagnet der og sagt det i Russland eller Iran, sikkert. Nei, det er bare vanlig samtale der, altså. Altså det er jo ikke noe tvil om at i de nasjonene der i Norge er vi jo høflige og hyggelige, og det er de også, men de er enda mer bevisst på hva de skal oppnå. Og jeg bruker å forklare litt sånn, altså i Norge så driver vi på med sport og idrett. For dem så er det ren business. Det er business de driver på med, fordi at hvis de vinner medaljer, så sikrer de livene sine i fremtiden. Og de sikrer bonus og pensjon til treneren sin, og treneren som trente dem opp fra barn også. Så det går liksom i sånn hierarki. Det er et system som bygger opp på at hvis vi har suksess, så får vi alle penger. Og det er det som er jobben deres. De driver ren business med det her, og de er kyniske i det de gjør. Og det er klart at skal vi ta det her ifra dem, så vi er også nødt til å gå over like og være kyniske også. Hvis ikke, så blir vi spist opp. Hvis man ser på, du nevnte jo litt på din personlige reise, det med finansiering. Jeg tror man kan havne i denne situasjonen på mange nivåer, både i næringsliv og i idrett, det at man konkurrerer på et ekstremt høyt nivå, og man har egentlig ikke forutsetningen til å lykkes hvis man ser på antall mennesker. Og så kan det være litt frustrerende kanskje å skaffe finansiering som gjør at man får nok oppbacking til å skape et system som du prøver nå, hvor det er nok penger i systemet til at man kan virkelig stå for det man sier og skape de resultatene. Og så ser jeg at dere har selvfølgelig fått samarbeidspartnere på i sjømatnæringen da. Men fortell bare litt om hvor viktig det er faktisk det å ha riktig finansiering og riktige støttespillere for å kunne satse på det her nivået. Ja, klart. Det er jo alltid, hva skal jeg si, altså økonomi er jo hele greia. Altså, innen idrett så må du ha penger. Og så kan du diskutere om hvor mye penger du får, om du har nok penger til å drive det du har lyst til å gjøre, eller ansette de du har lyst til. Får du enda mer penger utover der, så er det ikke sikkert at det gjør deg noe særlig bedre. Ikke sant? Det har jo vært diskutert som et eksempel med Rosenborg mange ganger i fotball som jeg har følt med på. Men klart, for oss handler det mest om at det er så lite i mediebryting, og klart det, problemet deres er å få hverdagen til å gå rundt, til å kunne satse 100% på bryting uten å jobbe eller studere full tid for å få de pengene, for å få mat på bordet. Det er det de fleste talentene i Norge sliter med. Og det er klart, det er ikke noe tvil om at hvis vi skal utvikle oss videre og få flere til å satse bryting og få flere internasjonale medaljer og få flere til å virkelig offre livet sitt for det her, så er det penger vi mangler. Dessverre så er det sånn, for vi er en liten idrett, og klart, skal du orke å høre og få kjeft av Fritz Aanes hver dag et helt år, og så skal du kanskje gjøre det i 3-4 år før du slår igjennom, og så har du i løpet av de 4 årene enda ikke kjøpt deg en ny bukse, for du har ikke råd til det, så er det ganske hardt mentalt å stå i det, for kanskje å lykkes om 4-5 år. I stedet for at han kanskje hadde hatt noen sponsorer og hadde et ok liv og kunne kjøpe seg en ny levisbukse, eller som eksempel da. Jo, men ikke sant, satt på spissen, så de som ser serien vet jo det her, men det ender jo opp med at du tar imot brytere hjemme til deg og gjør dem i seng og så videre. Nå er selvfølgelig det et ekstrem situasjon, det kan skje hvem som helst i et brudd selvfølgelig, men det viser jo også litt den økonomiske hverdagen da. Altså det er jo ingen tvil om det. Nei, du ser jo, jeg vet ikke om det er episode 3 når han Morten Thoresen går til finalen i Zagreb Open, og hvis han vinner den finalen så får han 5000 kroner. Og han er så gira før kampen, for han skal ha de 5000 kroner. Og det er klart det i mange andre idretter, så er altså 5000 kroner er ingenting, men for han er det veldig mye penger. For da kanskje kan han kjøpe seg noe han har ønsket seg, eller han kan kose seg litt ekstra. Eller, men for dem er 5000 kroner ekstremt mye penger. Det er ganske vilt å tenke på, hvis man også tenker på det nivået de opererer på da. Det høres nesten litt rart ut, men det er kanskje viktig å bare få sagt det, så folk liksom skjønner det, at det faktisk det er hverdagen. Ja, det er hverdagen deres det her, og det er klart det er jo mange av de yngre som er med meg som ikke har de store resultatene, som ikke har så mye sponsor, og det beste de vet er når de reiser, for da er alt gratis. Da får de mat 3 ganger om dagen, og ingenting koster noen ting, og er det en fridag så betaler jeg pizzakveld til guttene, og da er det stormenes jubel, og nesten kyss fra på klem for en pizzakveld. Så det er på det nivået der, ja. Ja,
Hvis vi ser litt på ditt trenervirke da, altså vi har pratet litt om fotball, jeg vet du er interessert i kampsport, du føler seg med på MMA og så videre. Hva du blir inspirert av som ikke er tilknyttet direkte til bryting, men som du prøver å hente lærdommer fra og tar det inn i ditt eget trenervirke? Ja, det klart, jeg følger jo med i ganske mange idretter. Det jo klart, det jo umulig å ikke bli fascinert av pappa Ingebrigtsen. Han synes jeg en jævlig fin type, altså. Han litt løsloppen, han vet hvor han skal. Og ikke minst den du må huske for kanskje 10 år siden, da han startet med den første, så ble han jo kritisert av alle at han var en gal mann. Helt til at resultatene begynte å komme. Til og med når han Henrik fikk 5. plass i OL, på en 1500 meter, som er egentlig helt synssykt resultatet innen idrett, som knapt noen har gjort før i Norge. Og han fortsatt blir kritisert, men han bryr seg ingenting. Han bare kjører på videre og har trua på det han holder på med. Og han jobber videre med neste sønn, han produserer resultatet, han motbeviser alle kritikere sine. Og han lykkes, og nå er han liksom en legende i Norge. Men det kalles en som står på sine prinsipper, som kjører på og driter i alle som kritiserer. Jeg bruker å kalle sånne folk medgangssupporter, for alle de som kritiserte han da, de elsker han nå. Og det er en klassisk medgangssupporter, og de hater. Det du sier nå, det er jo så utrolig viktig, og jeg tror det er relevant uansett hva du driver med. Altså, være seg næringsliv, idrett eller hva som helst. Altså, hvis du gjør noe annerledes og har trua på det, altså, det å kunne takle og stå i det at veldig mange ikke liker det du gjør, eller er uenig, hvor viktig tror du det er, altså uansett nesten? Jeg tror det er, altså skal du bli en god trener og stå i det, uansett om det er i næringsliv eller ikke, og du har en vei som du har virkelig trua på, så må du tørre å stå i det, og du må tørre å si det. Ikke sant? Jeg sier jo i den TV-serien her at jeg er Norges beste trener, og det er ingen som rekner til knærne. Jeg sier ikke det for å være kokke. Jeg sier det for at jeg er det. Og jeg tror selv jeg er det. Og hadde jeg ikke trodd det eller visst det, så hadde jeg sagt opp jobben min og gitt denne jobben til den som var bedre enn meg. Så det handler ikke om at jeg er høy på meg selv eller noen sånne ting. Det handler bare om at jeg er klar over de kunnskapene eller hvor god trener jeg er. Og da må jeg stå for det også. Og da må jeg tørre å si det også. Hvis ikke jeg tør å si det, hvordan skal jeg da forvente at utøverne mine tør å vinne kamper over de som egentlig er bedre enn oss. Fortell litt om det å bli få Stig André inn i trenerapparatet nå da. Altså, det er flere aspekter jeg synes er interessant med det, fordi at på en side så kan du være verdens beste bryter og, eller fått ting til som liksom ingen trodde du skulle klare å gjøre. Men det er ikke nødvendigvis at du blir verdens beste trener. Men selvfølgelig kan det bli det, det er et veldig bra utgangspunkt. Men bare kanskje først fortell litt om hva som gjør han unik, da, både som idrettsutøver og nå som trener. Og så kan vi liksom ta det treneraspektet som nummer to. Da. Stig André Berge er jo en utrolig bra menneske. Altså. Altså Stig vil alle rundt seg vel. Og samtidig så vet han hva som kreves. Det som er spesielt med Stig, det er det at han er den mest lojale utøveren jeg har hatt noen gang. Fordi at når Stig går inn i samarbeid med deg, og han har trua på det, så er han 100% lojal med deg. Og det er jo klart, det er jo mange ganger jeg krangler med han Stig André Berge om hvordan vi skal trene eller hva vi skal gjøre. Men det ender alltid opp med at, ok, Fritz, jeg stoler på deg. Så det med å tørre å stole på treneren din, det er det viktigste. Og ikke minst å være lojal med gruppa. Og Stig er jo han er en soldat og et prakteksempel på å ha som utøver og et veldig bra forbilde for meg i gruppa og se, ja, men hvorfor tviler du når Stig André Berge ikke tviler? Han har liksom 5 medaljer internasjonalt på EM, VM og OL, og du har ingen medaljer, og du sier at det her er ikke bra. Ja, hvorfor tviler ikke han da? Så det er veldig enkelt å sette de andre opp mot han når du har en sånn person i gruppa. Og hvordan tror du hans reise blir da nå som trener da? Nå skal han liksom begynne forsiktig med det da, med litt mindre stilling. Men tenker du at det er en naturlig vei å gå fremover også? Ja, det tenker jeg også. Først og fremst så er jo Stig et bindeledd med... Altså, Stig André Berge, jeg har jo samme filosofi innen trening som jeg har hatt. Det som er forskjell på det, det er jo det at jeg er en ærlig nordlender som prater direkte, mens han er litt mer Oslo og litt mer politisk enn han snakker, så han har en litt
mildere tone på hvordan han sier det. Mens jeg sier det mer direkte, mens han pakker det litt mer inn. Og det kan nok passe en del utøvere kanskje litt bedre. Så får vi se nå han stiger, om han klarer å vekse inn i den rollen her som vi forventer han skal gjøre. Jeg har veldig trua på det. Og jeg regner med at om noen år så er det han stigende Berge som må trene på landslag og ikke han Fritz Sommer. Spennende spådom. Bare for å avslutte, Fritz, hva synes du er mest spennende å jobbe med fremover? Det er åpenbart at OL er målet, men hva ser du mest frem til i neste årene? Hva er det du vil oppnå personlig og med laget ditt? Nei, det er jo klart det er bryting som er en sånn sport som oss, så har vi jo delmålen som er EM og VM hvert år, og det ønsker vi å ta medaljer hele tiden på. Men det er jo klart det, den store drømmen i bryting er jo OL. Og det er jo 2024, og det er klart det, vi skal ta medalje i OL. Det er det som er hovedmålet vårt, så det er det vi jobber for hver dag. Og klart det, det å få en medalje i OL det er en bekreftelse og en suksess og en frihet som er utrolig deilig å kjenne på. Og jeg har vært så heldig å oppleve det med Stig-André Berge. Da, så den følelsen og det målet å nå det målet, det kan ikke beskrives egentlig. Er det mulig for deg å spå at du tror at de her tre utøverne, hvis det er noen som tar medalje, så blir det de? Eller er det så mange faktorer i treningsarbeidet, med skader, med utvikling, at det egentlig nesten er umulig for deg å vite i den gruppa di hvem som kommer til å kunne ta medalje? Jo, det er ganske enkelt for meg å plukke ut hvem som har mulighet til å ta de medaljene i 2024. Det er ganske enkelt. Og det har du virkelig. Hvor mange tror du, hvor mange i den gruppa har muligheten til det? Det vil jeg ikke si. Med andre ord, det er veldig spennende å følge med, om ikke annet. Jeg kan røpe sånn at det er flere utøvere som har mulighet. Så et veldig bra utgangspunkt, om ikke annet. Ja, jeg bruker å si sånn, vi har aldri hatt så mange utøvere og talenter i Norge som har muligheten til å ta medaljer i fremtiden, og tar medaljer. Så det ser lyst ut for norsk bryting i fremtiden. Og så er det helt åpenbart at det kommer flere sesonger fremover i hodet i klemme. Du, vi håper jo på det da, men vi går jo og venter, det er jo NRK som bestemmer det her da, men klart etter at den tilbakemeldingen som har vært nå, så tror jeg det blir vanskelig at det ikke blir det. Og det blir vel heller ikke noe mindre sjanse for det når gullruta kommer og vi tar igjen alle priser. Perfekt avslutning. Fritz, tusen takk for at du tok deg tida til å være med. Det var veldig gøy å ha deg med. Bare hyggelig. Hei alle sammen, Kristoffer her igjen. Jeg håper du likte episoden og lærte noe nytt. Hvis du har tid og lyst, hjelper det oss stort hvis du legger igjen en positiv omtale av podcasten, og at du deler den med venner og nettverk. Vil du ha kontakt med meg, den enkleste måten å gjøre det på, gjennom Twitter @ChrisVonheim. Nok en gang, tusen takk for at du lyttet på, og jeg håper vi ses igjen i neste episode.